Velkommen til Fuglatorten. I morgen får vi prata om helsareie. Helsareie fagmentur bofyrir fuglar i Føroyum og øyer norralia og norrar og Gjerarholmen, tvørst Gjerarkringen. Han i vetrarvist til havs ved Mykringen, og kanningar har vist at til dømes uslenske stovneren hever vetrarvist alla vegin ivri i Kyrrahavnum. Helsareie sørste flytefuglar som kjem til Føroya og kjemur sent i mai til tulje i juni og stekkar til mian august. Helsareie øyer vi tjattner og vøyt, og i heianon og i frostmørene. Og i Føroyum største stovneren helst av sandøytene ved Grøthusvatn og Sandsvatn. Helsareie hever en sånn stuttligan og særligan måte at løyda seg føye. Han svimer ofta i rundingen og i vøytnen for at grukka vattnet og såleis få føye opp i vattenskorspene. Og han etter imes smadkikt i vattnet og flåkikt. Helsareie støtt vi fjallmorren, nevige svart klant, heldur lengt og bøynt. Bøynene fytliga stort og grali vi holfitsjon. Vongren dimmer vi kvidar i alle og detter, dronnerne kvider vi først om kyle mine og velje grått. Og sommarbona i bøvan, lidfagrar enn stetjen. Hun koksgrått hødd, vi lyttlare kvidar i egna røypo, kvida øs og pjarst rostrejan lid fram i nakkanon og nyra brinkna. Brinkan gran niast, undersujan kvid, og lien sprøklott grabrun. Ivesujan koksgrav i kilton røypon etter bætsjnon. Stetju i sommarbjørna løytjes bøvo, men han kamare, og hever gravbrunt anlitt og skatla og mara sprøklotta ivesujo. Av vetre fer gammal fuglar ljøst grali ivesujo, og kvidsprøklotta undersujo vi kvidar brinko, essunda svarsta røypåtan for eia, og atar parstre av skatlanon og næsken og mist gravsprøklott. Og ungfuglar løytjes gamla fugli vetrarbruna, men hever gilt og svarsprøklott bæk vi essundon gilton røypon etter bætsjnon. Helsareie en helt særstakke fugler. Tøy han ein av favon fuglun her bøvan lidfagrar enn stetjen. Bøvnar kappast overførst stetjanar, og ein bøva kan hava fløyre stetjar. Bøvan hon versper i juni 3-6 egg, til teler ein orspt vanliga 4 egg. Og til stetjen som bøler og teker seg ansamadler av ungdom til dører fløkter etter 18-22 døvun. Men bøvan hon flyter sjor etter, stått etter at hon hever vorspen. Navn i helsareie et sinde lumpeslitt tøy av donskon og etter helsareie odinseine som minner negvunda førske øvensana, men det altså kvørsøyt slæ.